Ja da, men bare ikke. Hallo! Jeg heter Tore. Og jeg heter Fredrik. Og det her er vår... Videoblogg. Nei, med mer tone. Og det her er vår... Videoblogg. Ikke så stille, en gang til. Og det her er vår... Videoblogg. Ikke sånn kødd nå da. Og det her er vår... Videoblogg. Videoblogg. Ja. Sånn, ja, men da. Og i dag skal videobloggen handle om... Carl Norge. Fredrik, fortell oss litt om Carl Norge. Jeg har ingen informasjon om Carl Norge, men... Carl I Norge, jeg vet ikke hva, men ikke Carl Norge. Ja, ok. Bloggen i dag skal... Altså, liksom det var Fredrik sin avhandla. Bloggen i dag skal handle om... Jeg har aldri sagt det. Du har ikke spurt meg en gang. Om Fredrik. Ok. Greit, ja. Ok. Tror jeg. Du vet... At den der Alice in Wonderland-filmen, ja. Den ble laget i 2008. Åh, oh, du så ett år ute siden jeg sa. Du må si, det ble den som ikke begynner den du fant. Du, den der Alice in Wonderland-filmen ble laget i 2008. Det ble litt for stillet her, så jeg tror dere må følge med på neste videoblogg, part 2. Så her ble part 1. Men, hva med den forrige vi har? Hva med den forrige vi har laget? Ikke si det til publikum, men hva med den forrige? Jeg vet du liker koffert, altså, men det betyr ikke at du må si det høyt. Koffert? Koffert?